Hei, og velkommen til min første video på min YouTube-kanal. Jeg har hatt lyst til å gjøre det her egentlig veldig lenge, men har aldri kommet meg til det. Så nå etter PH så var jeg veldig bestemt på at det her skal jeg gjøre. Jeg har vært litt sånn tidsbegrenset egentlig med alt som har skjedd og sånt, men nå er det jo sånn at vi frisører er blitt permittert på grunn av korona. Så nå har jeg jo plutselig masse tid til å sitte hjemme og ikke gjøre noen ting. Så da, hvorfor ikke starte med min første YouTube-video? Altså, du blir 10 ganger mer sinna, 10 ganger mer lei deg, 10 ganger mer glad. Du blir 10 ganger mer gira. Som du sikkert har sett allerede. Jeg tenkte egentlig, altså, hva er det jeg skal gjøre som min første? Jeg tenkte egentlig det kunne være veldig greit å gjøre en simpel Q&A, fordi da får dere vite litt mer hvem jeg er, og ja, basic info om meg da. På PO, dere blir jo kjent med meg der inne, men ting blir jo klippet til, og de tar jo bare med det gærneste, så klart. Så man blir på en måte, ja, dere blir kjent med min crazy side der, og så blir dere kjent med min normale side her, tenker jeg. Og det er jo greit. Så, jeg har lagt ut på Instagram om dere kan sende inn noen spørsmål. Så, og det har dere gjort. Så da tar jeg noen av disse spørsmålene, og så tar jeg med noen av de spørsmålene som jeg la ut for noen dager siden på Instagram. Så, da kan vi begynne. Jeg kan jo kanskje si en litt sånn basic info om meg selv først. Da. Jeg heter Sanja. Jeg bor på Strømmen. Jobber på Strømmen, og jeg jobber som frisør. Jeg er 24 år gammel, og er en, kan man si, hva definerer meg? En opplevelsesglad menneske. Kan man si det sånn? Ja. Opplevelsesglad menneske. I don't know. Noe sånn der. Spørsmålet er du single? Ja. Jeg er single. Neste spørsmål. Kunne du blitt sammen med noen av jentene på Paradise? Det var et litt gøy spørsmål. Det som er at jentene inne på PH er dritfine og kjempesøte. Og jeg er veldig, veldig glad i dem. Men det er liksom ikke helt den type jenter jeg går for. Jeg har liksom... Jeg liker jenter som er litt sånn guttete, litt sånn, de har litt den skjermen. Altså, de er ikke så jente-jenter, da. Jeg vet ikke, jeg liker å være jente-jente. Jeg synes det er så vanskelig å så, liksom, forklare meg til det der. Så, men jeg kunne nok ikke blitt sammen med noen av jentene der. Ikke i forhold til det jeg vet nå, i hvert fall. Man gjør det, altså, man kan aldri si aldri, men jeg blir ikke tiltrukket. På den måten da, med dem. Men pene jenter er de. Neste spørsmål. Er begge sesongene av PO spilt inn samtidig? Nei, de er ikke spilt inn samtidig, men de er spilt inn etter hverandre. Kan vi lage YouTube-video sammen når korona er ferdig? Det er fra Sandra, og ja, det skal vi. Jeg og Sandra har sykt mye å snakke om, og ja. Det blir spennende. Vi må lage en video sammen. Definitivt. Hvordan var det å komme hjem fra Meksiko? Å komme hjem fra Meksiko var rart. Jeg var liksom ikke vant med telefonen min noe mer. Og at folk kontaktet meg så mye. Man blir liksom helt sånn borte fra det, så det var veldig rart. Deilig på mange måter. Jeg savnet veldig mye oppholdet vårt. Fordi det var et sykt bra opphold, vi hadde det så koselig, og det var liksom... Vi var i den bobla vår, og vi gjorde akkurat det vi hadde lyst til å gjøre. Vi hadde veldig, veldig bra. Så det var veldig rart og litt sånn trist å komme hjem, men det var godt også fordi... Altså, i PO, altså på Paradise, så er det så... mye mer enn bare det man ser da. Det er jo masse venting. Jeg er jo super utålmodig, så jeg fikk testet meg skikkelig der. Man blir jo veldig beskyttet når man er der. Du er jo en voksen person, og du er vant til å ta dine egne valg og bestemme over deg selv.
Mens der inne så får du veldig mange beskjeder, fordi det er jo forståelig, fordi det er en TV-produksjon, så de skal liksom rekke, vi får beskjed når vi skal legge oss, vi får beskjed når vi kan gå ut av rommet, vi får beskjed når det er lunsj, når vi skal spise, og liksom hva vi spiser, altså det er veldig mye egentlig. Så det er det å komme ut er jo litt deilig det også, fordi man får muligheten til å gjøre det man vil helt selv da. Men det er en syk opplevelse å være der inne. Man får veldig mange mennesker rundt deg som du blir veldig glad i. Både de som er i produksjonen som har ansvaret for deg. Noen av de knyttet jeg meg skikkelig til. Og man blir veldig trist når man ikke ser disse menneskene til hverdagen mer. Jeg skal bare flytte meg ut fordi mine... Nå kom det nettopp en venninne til meg, og det er jo helt nydelig vær, så why not? Det er liksom det sykeste, her er det så sykt fint vær, og så kan man ikke være ute. Man må liksom, eller man kan sitte ut på terrassen sin og sånn, men man kan ikke liksom dra ut og møte folk når man så har lyst til det. Så det er det som er litt skit. Men that's just how it is. Da fikk jeg sette meg litt ut. Jeg sitter jo også i bare chilleklær, fordi det er koronatider, og jeg bare er hjemme og chilleren. Får i hvert fall tid til å gjøre sykt mye, da. Sånn, jeg vasker jo, nå har vi vasket og ryddet og alt mulig. Jeg har ikke vært hjemme så mye siste år en gang, som det har vært nå. Så det er jo litt gøy, egentlig. Men, videre på spørsmålene. Kjenner du noen fra tidligere sesonger? Jeg kjenner ei veldig godt, eller veldig godt, altså vi har jo jobbet sammen, Camilla Bøvolden. Hun var i sesong 4, som jeg synes er den beste sesongen av PH. Hun ble søt, og så har jeg blitt kjent med Iselin, som også er fra sesong 4. Vi snakket sammen en del, og så begynte hun å trene på studio og snakket litt til. Jeg har ikke snakket med henne på en stund nå, men skikkelig søt jente. Beste all-time film som du aldri blir lei? Jeg er super Harry Potter-fan. Det er liksom 8 filmer, og jeg synes den beste er nummer 6, men jeg føler liksom at jeg ikke kan ta Harry Potter som min all-time favorite film da. Kanskje det må bli en Disney-film. Min all-time favorite film må bli Den lille havfruen 2, faktisk. Det er ekte kjærlighet til den filmen. Beste sang at the moment, den svarte jeg faktisk på Instagram også, men det er Sushi x Cobe, Tenkefeil, den synes jeg er dritbra. Og så er det faktisk Hell of a Night av Schoolboy, den synes jeg er dritbra. Så de to er mine beste, de jeg er mest hektet på nå, at the moment. Mest irriterende ting, det som irriterer meg mest. Urettferdighet. Sånn, hvis en person sier noe til deg, eller det er en situasjon som oppstår, som er kjip liksom, og så kommer kanskje ikke hele sannheten frem, eller ting blir satt i det og det lyset, eller folk bare har vært shit liksom, synes jeg det er, ja, det er kanskje det mest irriterende, urettferdighet. Det er urettferdighet, og så er det å få beskjed om hva du ikke skal gjøre, kanskje. Helt ærlig, det irriterer meg, fordi det er litt sånn, folk som dømmer liksom over at du gjør en sånn og en sånn ting, og så, de har ikke noe med det. Det er ditt liv, du lever for deg selv. Jeg synes det er sykt irriterende hvis noen sier det der klarer du ikke, eller det der kan du ikke, eller hvis du gjør sånn og sånn så blir det dritt. Nei, vet du hva? Pass på deg selv. Hva synes du om Martin fra PH? Dere har sikkert sett, de som har fulgt med på meg da, at jeg er skikkelig glad i Martin. Jeg står jo med Martin og er partner med han nå inne på PH. Og jeg blir så underholdt. Altså, han er jo helt, han er jo så morsom og krisemenneske og
søt at jeg dør av han. Jeg har bare positive ting å si om han. Når jeg møtte Martin første gangen, jeg tenkte bare, fy, han kommer til å stjele hele fucking spe år 2020. Altså, han gjorde opplevelsen min der 100%. Og jeg er utrolig takknemlig for å ha møtt han. Han er god som gud, ass. Hva synes du om Even fra PH? Even er i starten veldig sånn klisete og litt sånn litt for pappagutt i forhold til det jeg på en måte vanligvis ville likt. Men når man, det dere ikke ser er jo liksom alle de andre samtalene man har med han. Så han har liksom sine moments der hvor, oi, der, ok, nå virker han sånn normal, og nå er han liksom et søt vanlig menneske. Og så plutselig så skrur han på den greia si, og så blir han ekte krise. Og så blir han crazy, ikke sant? Men han er veldig mye da. Han er ikke bare crazy. Fikk du kjæreste på grunn av PH? Nei, det gjorde jeg ikke. Hvem var din BFF på PH? Det var Ida A og Martin, men jeg hadde sjukt god kontakt med Sandra også. Ida A og Sandra var mine nærmeste jenter der inne. Jeg følte jeg var god venn med alle der inne. Jeg hadde god kontakt med alle egentlig, men det var når spillet begynte, så ble det mye ting som skjedde. Det er veldig psykisk faktisk, det hele greia. Det er en psykisk test å være med på PH, fordi følelsene blir så satt på høy spenning. Så man blir liksom sånn, alle følelsene du har da blir 10 ganger sterkere. Du blir 10 ganger mer sinnet, 10 ganger mer lei deg, 10 ganger mer glad. Du blir 10 ganger mer gira, som du sikkert har sett allerede. Og ja, man blir liksom, alt blir litt ekstra. Så min kjendis-crush, kjendiscrushen min er jo da Ruby Rose fra jentesiden, og så er det Zac Efron fra guttesiden, og det har vært siden jeg var ung, ass. Hva skjer med håret ditt på PH? Ja, jeg har sett mye om det, ass, fy fader. Og det som er jo frisør, det er ekte flaut liksom, jeg synes også det er krise der inne. Men det som er, jeg var i Thailand i en måned for, ja, i fjor. Og da var håret mitt helt likt, altså jeg har jo extensions, og jeg har jo egentlig brunt hår. Og jeg har jo bleiket det blondt. Når du bleiker håret blondt fra brunt, og jeg har veldig mye gule pigmenter. Nå går jeg veldig inn i det, dere trenger sikkert ikke å vite så mye om det her, men basically da. Jeg har egentlig brunt hår, har bleiket blondt, halve håret mitt er knekket av, og har blitt ekte ødelagt, så det er dritskilt. Men, sånn er det. Extensionene jeg brukte der inne, det var ikke frisør-extensions, det var fra en nettside. Og jeg synes det håret fungerer greit i Norge, men når du er i utlandet så blir det veldig frizzy, veldig ødelagt. Og mitt eget hår, uansett hvor mye jeg prøvde å rette, hvor mye jeg prøvde å krølle, det var så sykt mye luftfuktighet der, så det bare ble masse frizz. Så ja, håret mitt ble ekte dårlig der inne, og innimellom på noen av festene, så hadde vi bare en time på oss å bli ferdig med å fikse oss, og da fikk vi liksom, ja, bare vite en time før, og da var det liksom sminke, hår, alt mulig, og når du har extension så tar ting lenger tid. Og noen ganger ble det til at jeg ga faen, rett og slett, og bare, ja, ja, greit, I don't care, jeg bare går sånn her nå. Jeg prøvde å være veldig ekte inn på VH, dere ser, jeg går veldig mye uten sminke, jeg er veldig mye i krise egentlig der inne, jeg får helt angst om hvordan jeg ser ut. Men veldig mange av vennene mine tenkte at jeg kom til å bare hapse sminke hele tiden, og ja, kom ikke til å være noe sånn, men nei faen, altså hvis jeg drar på butikken her i Norge uten sminke, så vil jeg ikke at folk skal bare, oh my god, hva skjer her? Jeg vil at dere skal se hvordan jeg er på ekte, og ja, både uten sminke, med krisehår, med bra hår og med sminke, ferdig da. Det er derfor også den første YouTube-videoen min, så sitter jeg i bare chilleklær, liksom. Men det er bare deilig, da. Så, ja. Men ja, det greia var bare mye luftfuktighet, et ødelagt hår på grunn av det jeg bleket fort, og extensions fungerer ikke så bra sammen. Jeg bryr meg mye om håret mitt, men at det så litt krise ut her og der, så ja, det er ikke det verste, liksom. Det går bra. Så,
Men det her var faktisk de siste spørsmålene. Jeg håper dere har syntes det har vært interessant og lært litt mer om meg da, i hvert fall. Det var jo veldig mange spørsmål om PH, og jeg skjønner jo at det er veldig interessant nå, siden at det er der jeg er, holdt på å si. Men jeg håper dere blir kjent med meg på en litt annen måte også enn bare det som er der da. Fordi der inne så er vi jo, det er jo litt andre situasjoner, og man er seg selv, men man er veldig intenst seg selv, hvis man kan si det sånn. Så forhåpentligvis så får dere liksom bli kjent med meg, sånn som jeg også er det vanlige. Så men tusen takk for dere som ser på. Hvis dere har lyst til å se mer, så må dere subscribe på min kanal og like videoen. Eventuelt legge igjen noen kommentarer om hva dere har lyst til å se. Jeg har nettopp kjøpt meg en ny bil, og jeg har vlogget hele tiden der. Også fordi jeg tenker kanskje det hadde vært chill med noen tips for de som skal kjøpe seg en ny bil. Så jeg kommer til å poste den om ikke så alt for lenge. Jeg må bare få til alt. Det er ekte krise, og jeg er ikke så teknisk anlagt av meg. Så jeg må bare få til alt, og så kommer det. Så, men ja. Håper dere i hvert fall likte denne videoen her. Ha det!